هاي لي سامن ويلكومن تيل فيديو اون اكسبوننسيال ريغريشن اوفر فيسير دي تي بو ان براكتيس موت مي جيوجبرا مو جاي فوكلاري فار اكسبوننسيال ريغريشن افونو دي ريوسكر ات نو فيسو اكسبوننسيال فيكست ات يا ستارتت مي ان اوبغاف دار ان باشون سكولي سيتي 1000 كرونر اي بانكن 1 يناير 20 og hadde han eller hun en rente på 2,5% årlig, og vi skulle finne ut hvor mye denne personen hadde etter 13 år. Og vi fant ut at for å finne dette, jeg tar opprinnelig verdi i banken, så det jeg satt etter 0 år, som det startpunkt, og så vi skulle gange med vekstfaktoren av 2,5%. Og det 2,5% pluss 100%, det 102,5%, og da blir det en vekstfaktor på 1,025. Og vi skulle ta det opphøyd i 13 for å finne den verdi. Og vi fant at det var ca. 1379 kroner. Ok? Vi kunne skrive en funksjon hvis vi ville vite etter x år, hvor mye penger hadde den personen i banken. Ikke sant? Fordi nå vi har valgt 13, men det kunne være hvilken som helst antall år. Så vi skriver den funksjonen, der x det antall år etter 1. januar 20, og fx er hvor mye den personen er i banken. Så det skulle være verdien når x er 0, det vil si 1. januar 20, opprinnelig verdi, ganger vekstfaktoren opphøyd i x. En slik funksjon, da vi har en konstant som er opprinnelige verdi når x er 0. Så når x er 0, det er denne verdi, ganger en annen konstant som er vekstfaktoren opphøyd i x, så dette en konstant. Dette kalles for en eksponensiell funksjon. Og alle eksponensielle funksjoner skrives på denne måten. Fx er lik a, og dette a det funksjonsverdien når x er 0. Når dette x er 0, så får vi a ganger en konstant som vekstfaktoren opphøyd i antall år x. Så dette den generelle funksjonen for eksponensiell funksjon. Ok, så når vi skal, når vi har sett at den funksjonen i vårt tilfelle var fx er lik 1000 ganger 1,025 opphøyd i x. Og det kan vi tegne i GeoGebra. Jeg skriver i skrivefelt fx er lik 1000 ganger med stjerne 1,075 med punkt opphøyd den liten hatt i x, enter. Og da jeg må gjøre grafen mye mindre for å kunne begynne å se hvordan den funksjonen er. Så jeg endrer litt aksene for at vi ser det litt bedre. Og da ser det ut. Så da vi kan finne hvordan den funksjonen varierer og øker sakte på starten, men veldig fort etter. Nå
en regression, exponentielle regression, det blir litt omvendt. Vi vet noen punkter som er på en graf, og vi vil prøve hvilken eksponentiell funksjon passer best gjennom disse punktene. Så eksponentiell regresjon, regresjon, det er å, på en måte å gå omvendt vei. Nå vi vet i denne eksempel, vi vet hvordan den funksjonen ser ut på det uttrykket, 1000 ganger 1,025 opphøyd i x, så vi finner alle punktene og hvordan grafen ser ut, men nå skal vi gå omvendt. Vi vet noen punkter utifra samling av data eller eksperiment, og vi finner den funksjonen, eksponensiell funksjon, som passer best gjennom disse punktene. Ok, så da jeg skal ikke lagre dette. Så det er en oppgave hvor det blir stadig flere eldre i Norge. Det er den eksempel som er på side 24 i boka Møte 2B, som vi bruker. Tabellen nedenfor viser antall personer som var over 100 år i perioden 1990 til 2020. Så x er antall år etter 1990. Så det vi skal gjøre først, vi må ta vis, og så regneark. Og da vi får regneark i GeoGebra, og så vi fyller ut i A-kolonnen antall år etter 1990. Og det er x-verdien, som skal alltid være i den første kolonnen. Så vi plasser verdien 0, 5, og så 10, og så 15, og så 20, og så 25, og så 30. Og i kolonn B, det er antall personen over 100 år i forhold til disse x-verdiene. Så når det er 0 år, det vil si 1990, det var 300. Så vi skriver 300. Og så det var 414. Og så 521. Og så 636. Og så 886. Og sist, jeg glemte en verdi. Det var 432 her, beklager. Og så 521. Og så 636. Og så 886. Og så 1090. Når vi har gjort dette, skal vi markere disse verdiene. Ok? Disse to kolonnene, og så skal vi gå i dette symbol for analyse av variabel, ikon, og så skal vi velge regresjonsanalyse. Ok? Og da vi trykker analyser, og vi får en sånn graf, men da vi må bruke regresjonsmodell for en eksponensiell. Sånn. Og det er det vi har gjort, og dette skal jeg overføre til grafikkfelt ved å trykke der. Og kopiere til grafikkfelt. Sånn. Så nå får jeg en sånn graf. Ikke sant? Og så jeg skal lukke regnearket. Og da jeg vil gjøre og se x-akse og u-akse. Så nå dere ser vi hadde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 punkter. Og vi vil finne ut hvilken eksponensiell funksjon passer best på disse. Så GeoGebra regner og finner ut at det er i form av en konstant 299,84, så det er nesten 300, og det er den verdi opprinnelig verdi i 1990, ganger vekstfaktoren som er 1,04 opphøyd i x. Det vil si at det øker med 4% årlig. Ok, så nå det vi må gjøre, det er å skrive verdiene på x-akse og y-akse. Så jeg skal
høyreklikke på grafikkfeltet, og så jeg går nederst grafikkfelt. Og da jeg går på x-akse og navn på aksen, jeg skal skrive det er x, og det er antall år etter 1990. Enter. Og så på u-akse, jeg skal skrive det er u-verdi, og det er antall personer over 100 år. Sånn. Så nå jeg ga navn til begge aksene, og da min graf er ferdig. Da den funksjonen dere ser, denne her, det er en eksponentiell funksjon, fordi det er en konstant ganger vekstfaktoren opphøyd i x. Så vekstfaktor er 1,04. Det betyr at det er tilsvarer en økning årlig på 4%. Startsverdi er sånn ca. 300, og det er det vi visste, fordi det var 300 personer over 100 år i 1990, når x er 0, det vil si antall år etter 1990. Vi skulle finne hvor mange personer som var over som var 100 år eller eldre i 2012. Og i 2012, i forhold til 1990, det er 22 år etter 1990. Så for å finne hvor mange år det er, vi skulle gå i kass. Sånn. Og da vi skriver den funksjonen etter g, så jeg skulle gjerne g av 22. Enter. Og da jeg ville ha sånn cirka. Beklager. Nå får jeg ikke dette som tall. Ja, bare et lite problem. Så hvis den funksjonen er g, så jeg ville finne g av 22. Så jeg skriver g 22, og så jeg trykker sånn cirka for å vise det i desimaltall. Og jeg får 772,75. Det vil si det er ca. 753 personer over 100 år ifølge vår modell. Ok? Og så siste spørsmål. Det er når vil det ifølge modellen være mer enn 1500 personer over 100 år? Så nå vi vet hvor mange personer er det i u-akse, så u-verdi eller fx-verdi, og vi vil finne ut hvor mye det er, hvor mange år har gått. Så da vi skriver g x er lik 1500, ikke sant? Og da vi trykker på som cirka løsnumerisk, så det er en likning, og så vi vil løse den, så jeg trykker på den. Og da vi får ca. 38,48, så 38,5, og 1990 pluss 30,85, det blir 28,5. Det vil si som ca. 1. juni 2028. Så sånn jobber vi med eksponentiell regresjon, beklager. Det er at vi vet noen punkter i grafen, og vi vil finne ut med GeoGebra eller med en datamaskin hvilken funksjon passer best gjennom disse punktene. Og da får vi et uttrykk. I dette tilfellet det var dette uttrykket vi fikk. Det var GX er lik 300 ganger 1,04 opphøyd i x. Dette var verdi antall personer over 100 år i 1990, og dette var vekstfaktoren av en årlig vekst på 4%. Ok? Takk for meg.